Det er sommer, og det er på tide å bli gal! Korgo, ekstra, ekstra! Gal! I går så var jeg inn på YouTube, og jeg ramlet inn på en video som var rett fra catwalken i Milano. Og den var så kjedelig! Amatører, det deler med! Hva slags utdanning har dere klesdesignere egentlig? De stjeler jobbene fra oss! Som kan jo kle oss! Ja, det gjør de. Jeg var en fargeklatt. Ja, og det bør dere også bli. Ja, det var mye bedre før, faktisk. Det var farger, det var shine, det var latex. Hei, folkens! Her er noen stil som jeg snakket så mye om i sted. Og om ikke det her er bra, så vet dere. I got the sugar rush, but I was born in the 80s, and I can't. Latex, nesten. Skinnjakke etter skinn, tyrkisk. Rette hårfriseren, 80-tallet. Her er stilen dere bør prøve. Her er farger. Her er kult. Se her. Også se den her. Men nå, derimot, så ser det ut som en gardin fra Fretex. Man skal ikke kle seg som alle andre, man skal kle seg som seg selv. Da blir verden et nydelig sted. Men da mor de var ung. Da var all sexy. Det er ikke noe rart at du kom til, for å si det sånn.